Ja, Lasse Nordås, det ble 7-2 mot Strømskog, så du fikk ditt første mål i Glimt-trøya. Hvordan opplevde du ja, først og fremst målet ditt? Nei, jeg så det jo nå i etterkant, og det, var jo, det så jo bra ut det. Jeg startet løpet for en fantastisk passning av Sondre, og så ser jeg at keeperen lener seg litt til høyre for seg, da, og så setter han i nærmeste. Ja, det er, ja, vi har ikke fått se deg så mye på banen før Glimt. Er det en av styrkene dine som spiss alene med keeper, eller har du enda mer å by på? Jeg har nok det. Det får vi jo se på etter hvert, da. Men jeg er jo først og fremst en målskårer, da. Og ja, føler at jeg har litt forskjellige måter å bidra på, da. Jeg må innrømme, jeg mistet litt tellinga etter hvert her, og husker ikke hva stillingen var når du kom inn på, men det må være artig å være en del av et lag som spiller så til de grader ut motstanderne i en kamp som det her. Ja, det er helt fantastisk. Bare å sitte og se på i første gangen, det er jo kult det i seg selv, og så å få komme inn og bidra er jo det er helt fantastisk. Vi gleder oss til flere mål fra deg, Lasse, frem, og gratulerer med mål og 3 poeng. Takk for det.